outside. Bjarne har så dårlig tid at han nesten ikke kan ta på seg sekken. Bjarne hater Karalé. Han venter bare på langfri. Nå det friminutt. Han vet at han ikke har nok tid, så han må springe. Wow, se så fort det går. Han rekker ikke engang å ta på seg jakken. Bjarne har også en venn. Han heter Bjarte. Det mange andre som også skal til butikken. Men det ikke alle som kommer seg hele veien fram. Nå nærmer de seg butikksenteret. Men de har kjempedårlig tid. Fikk Bjarne jakken sin. Med så dårlig tid og så mye springing klarer Bjarne seg nesten ikke. Denne gangen ble det alt for mye for Bjarne.
Thank you.